show, olha o nosso rei de espanhol. Fede, quero! Não, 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 não é problema, não. Não. Men det viktigaste, det är att vi är här ute på bygda. Det är bra att leva av, för i byn där är det stora problem. Vad vill du ha gårdsdrift? Är det som gäller? Ja, godsägarna har nog blivit väldigt mer... De har blivit väldigt mer sjöständiga, godsägarna är mest av sjöförsyn. Jag har sett en augusten över en måne. Vi är... Nej, vi är... Det er mest av kjøpeskytt nå, og ja, det er flott. Ja, men da sier jeg sånn. Ja, men... Det synes som en jævlig bra vanje. Men også du, så lurte jeg på om at du kanskje har lyst til å være med på et møte i landsbygda. Om hva da? Det om vi skal konspirere mot den godseieren, så vi kanskje kan få oss litt bedre lønn og sånn. Ok. Så det skal vi gjøre i morgen for å finne her. Ja. Det hørtes trivelig ut. Ja. Da sier jeg sånn. Ok. Ja. Takk. Ja, ha. Kong Salazar salte den sjette. Godseierne begynner å bli farlig mektige om dagen. Og på grunn av dette, så mister du, konge, folkets respekt, ettersom at godseierne beskytter folket. Høres så dyste greier. Hva forskjell de at vi gjør? Det jeg foreslår er da å få tilbake folkets respekt, selvfølgelig. Og på måten vi gjør det her, er at vi går i allianse med godseierne. Og vi gjør det her ved å... Det eneste godseierne bryr seg om, som du vet, er land. De tar ifra bondene landet, for å forstå og beskytte dem. Det eneste... Så jeg foreslår at vi gir dem land, imot at de er litt lojal til deg. Føles som en god idé. Sett i gang, gutter. Kom inn. Hvor kaldt dette med kongen? Jeg har tykkert her, for jeg tenkte å gjøre et større stykke land. Men det kommer på en betingelse. Du må fremme min sak i det distriktet du regjerer. Og dine menn må stille min her. Det vil være en ære å være under deg, kongen. Gratulerer. Du er noe lensherre og kronmasal. Takk for det. Er det mulighet for å få mer land i fremtiden? Jeg kan ikke gjøre kronmasalene til embedsmenn, så de kan ta seg av sakene som ofte ikke klarer. Ikke skuff meg. Det skal jeg ikke gjøre. Hund!
svært stor støtte i samfunnet her om dagen. Så jeg foreslår at vi tilkaller biskopen og får inkludert kirka i det her feudale samfunnet. God plan. Hvor er biskopen? Hva skjer, Gud? Biskop, vi har en idé. Hva om du får et stykke jord mot at du avlegger en ed til deg? Det høres ut som en knall i det. Da har vi en avtale. Du må huske at det er mange andre biskoper som meg som har lyst på å lene, så hvis du har lyst til å dele ut land, noen som må bare si fra, for det mange i kirka som kan ta land. Jeg har følelsen at kirka kommer til å bli stor på land etter periodene. Vi får se hvor mye land de har. Peace out. Ja, ta hele greia. Her way too fucking greia. Funny to miss out on. Ok, si klaro, si klaro. Kan vi stille sånn her med greia? Ja, må bare juste det. Det er alt for langt sånn, altså. Det er så langt takvært, ja. Nei, det skal være sånn 10-15 sekunder. Jeg har bits enda. Ja, 10-15 kanskje, men 5-10. Ok. 5-10 er godkjent. Klar, ferdig, action! Kom igjen da! Kjappa! Action! Kom igjen da! Kom igjen! Ok, jeg kjenner på min hjemme. Girl standing next to me. Zoomer jeg ut, og så må jeg fortsette scenen. Okay.